bare bing, bare boom. Og vi er tilbake, GTA 5, Drug Wars. Dex er fortsatt gæren i høvet, og det er også jeg også. Jeg har vært på våpenforhandleren, og kjøpt denne våpen, kjøpt mer ammunisjon, kjøpt med litt heavy body armor. Men før vi tar oss og starte Drug Wars missionet, som vi skal da også gjøre i dag, så vi tar selvfølgelig, jeg har hentet ut våres nydelige, vakre stormbil. Vi skal selvfølgelig ta og kjøre direkte, fort som faen, rett til kasinoet. For lykkehjulet, folkens, lykkehjulet, det skal spilles. Og det er selvfølgelig en god stund siden siste gang jeg har filmet en GTA-video, som vil si at det selvfølgelig det er en ny podium-video, og jeg gleder meg utrolig mye til å se på hvordan bil det er. Så jeg krysser fingrene, jeg håper det er en superfett bil som jeg har drittvis på. Au, god damn, man! Altså, seriøst, det her ser ut som en Batman-bil. Shake ass, du er pimp hvis du kjører ut i en sånn her bil. Ok, kom igjen nå, den bilen her, den skal bli min. Kjører på i alle fall, og du vet, som alltid, vi teller ned fra 4, 3, 2, 1, spin. Kom igjen nå, den vehiclen der, den skal bli min, den skal bli min. Vet du hva, jeg må slutte sammen for 4, ass, jeg må bare spinne med en sted gang. Ja, ja, jeg kan jo egentlig ikke klage, altså det er mye bedre når vi er inn i en t-skjorte. For jeg kommer faen ikke her for å bli klar. Hvorfor er jeg egentlig lagt til det pisset her? Kom hit da, skal jeg stoppe ned fjellet langt opp i danset meg. Og jeg må virkelig si at jeg gleder meg, ass. Altså, det her er det der oppdragene som han har, de er med oss, altså, de er vill. Så, ok, folkens, vi kjører på. Ok, så han forteller meg at jeg kan ikke bevege meg. Fordi at hvis jeg beveger meg, så dør han. Bruk ikke han. Da har han ananas på hodet. Look at this dude. Skyt den, skyt den, kom igjen. Kom igjen. Nei, kødda, ikke skyt den, ikke skyt den, jeg kødda. Det var en prank. Jeg batterer meg skjøyt også, vet du. Holy shit. Brysjan, du drikker for mye voksenbrus. Og hva, batterer meg Man in White? Se der da, The Man in White tar han med. Kidnappen. Han er sikkert, altså jeg kunne ikke ha han der på det sykeste trappen. Oi, ok. Rett over til krigssonen der. Boom, boom, let's go, boom, let's go, boom. Altså skal Dex drippe med RPG, så skal batterer meg ta frem RPG-en her, ass. Ikke bare RPG, ass, men jeg skal batterer meg ta frem denne railgun her, for denne her er kaos. Se på deg. Helt sykt. Ok, så det å gå inn og tro at jeg på en måte er rene Arnold Schwarzenegger, det fungerer overhovedet ikke. Come on, come on, come on. Kjøre på, kjøre på. Å, han står oppe der, han. Her var enda flere. Her kjenner jeg bedre meg helikopter også. Det skal han, ass. Det skal bedre meg ned fort som bare det. Og du også. Ikke prøve deg heller. Ok, litt av den parker her også. Smak på deg crummen, kompis. Smak på deg crummen, come on. Ta for deg granatluncheren. Hva er det for noe? Firework launcher. Åh, sjukt! Åh, det er tis! Snakkes. Snakkes. Quickscope. Boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom. I want you in my room. Ok, da vil jeg overhovedet ikke ha rommet mitt havvekka. Skal jeg prøve på liten parker igjen, eller? Oi, der kommer det bedre meg en kiss også. Inneren? Hallo? Dere er sent til refassen her, dere. Snakkes. Aldri mer. Nydelig. Og that's it, ja. Holy shit, det var intens, ass. Det var helt vilt. Og de er i live. Nei, faen. Hvorfor er de i live? Og de døva. Helvete. Så da, i alle fall, da blir oppgaven i å finne denne gærne kisten her som er så dum i hodet, som tror at verden går under hvis den mister en ananas på bakken. Så vi har to hjemplasser. En som er A, og to som er B. Sorry. Si meg hva jeg trenger hvit. Så nå skal vi gå til hippie-boss, ja! Altså, de sikkert å drepe med hva slags navn er hippie-boss. Jeg trodde jeg ville ha kalt meg en boss i det hele tatt da, men var en hippie. Jeg hadde kommet opp igjen heller, ja. Men vi gjør det samme. Og sisten står rett med. Der. Åh, så må jeg reloade. Der, vet du. Sånn, kom igjen nå. Nå dreier jeg ikke en pulte, ass. Nå må jeg dreie på skint der, Dex. Elijah Allen, ok, kjør på. Så vi nærmer oss med stålmusket her nå. Vi skal helt opp, ok, vi skal helt opp dit. Jeg tror vi skal dreie militære greier, men det skal vi overhovedet ikke. Hack the keypad to open the warehouse, ok. Ok, bare bing. Bare boom. Bare bing. Boom. Boom. Bing. And boom. Her er sikkert dritmange. Eller så er det faktisk ingen her. Åh, det er så opplagt. De gjemmer seg. Eller kanskje ikke. Det var faktisk ingen her. Åh, Pfizer. Her er jo koronavaksin også. Steak, jeg tror vi skal finne lab rat her, men nei da. Det gjør vi overhovedet ikke. Her finner vi bedre med koronavaksin da. Og hva skal dem som driver på med mye koronavaksin, hva skal dem gjøre med seg open bank da? Jeg kjenner dem, folk. Nå er det fest. Bare så jævlig siden dere ikke er invitert.
Skal vi se om det er noe mer? Skal vi ta hente ut, eller vi har noen biler her? Hva er det borte her da? Oi. Så da velger vi. Nå orker jeg å være lenger. Drittkjellig faktisk skal være her. Kan jeg hoppe over her, eller? Ja, fem nå. Det er besjukt. Det er besjukt! Oh shit, not good. Oi. Ja da. Det var egentlig mye bedre enn jeg forventet her. Oppdraget ble selvfølgelig godkjent. Det neste oppdraget her nå er jeg sikker på at vi skal finne Labrat. Altså, nå ble jeg kjent med noe. Altså, hva måtte jeg? Jo, han ble kidnappet, og da, selvfølgelig, da vet han han, yes. Så da skal vi ut på et oppdrag som jeg garantert ikke er god på, og det er rett og slett å også redde personer. Så jeg er mye mer glad i å skyte personer. Det er selvfølgelig et spill. Det kommer til å gå rett vest, ass. Men vi skal ha fått et Fried Mine HQ Headquarters. Det er jævla dustnavn egentlig, men altså, det her er slett, det er Drug Wars, så selvfølgelig, da må man ha mye teite navn. Så det her er garantert en sånn bygg som er sånn, det er lovlig, men samtidig ikke også. Ok. Det her er ikke vakte, er det? Neida, det er ikke det. Det var vakte! Jesus Christ! De så meg liksom ikke. Der så du. Er det en ferietrapp, eller? Stå bare og drappe ham. Skal jeg ta han? Nei, sikkert han. Skal jeg ta ham? Nei. Boom! Be the ass! Greia med han, ja. Så skal vi finne noen nøkler. Og hvordan nøklene ser ut? De ser sånn der ut, selvfølgelig. De største nøklene som du kan finne i hele verden er der, for å åpne et slott der i et evneland. Det er bedre merke for å åpne basement. Hallo! Det er du, jo! Ja. Jeg tror jeg trenger hjelp, men jeg vet det. Kjør på. Let's go, sier jeg bare. Damn. Hvem er død fort, ass? Barankarankbari. Herregud, aldri si det igjen. Aldri si badonka dunkbody igjen. Men ey, vi får en Labrat, da. Now it's shit going down, eh? Det her er bare snort. Du trenger noen voksenbrus for det her, ass. Det her er bare vilt. Det her er bare jævlig rart. Så hva var greia? Hvorfor måtte den holde opp verdens største boombox fra 2000-tallet? Ja, nå skal vi rett tilbake, og selvfølgelig så føler jeg dem at meg. Ja, ok, det går helt fint. Jeg tykker meg rask nok heller, ja. Jeg bare pisset på meg. Og tilbake. Hjem, kjære hjem. Labret til drygge hender. Takket være meg. Hva egentlig hun andre gjorde, vet ikke jeg. Men det er sikkert hun må sikkert være med på denne filmen av et eller annet slag. I don't know. Boom! Mission passed. Easy as that. 6000 kroner. Ganske greit, egentlig. Super enkelt. Motopeng. Kjæring og seng. Tusen takk for å se videoen. Lik videoen hvis du ikke gjort det. Abonner på kanalen hvis du ikke gjort det. Så vi starter igjen med en ny video. Ok, ha det.